Men det var kul det var Røyksopp liksom begynte å jobbe med liksom har jobbet med deg Astrid S og Røyksopp har fått liksom slags føles litt annerledes enn det vært de siste årene hvor de har vært veldig på sånne lange låter og litt mer undergrunn og klubb og sånt men men hva, kjente du gutta fra før? Tok de kontakt med deg? Nei, det var på en måte altså jeg har alltid kjent det musikken og synes at det var veldig fett men jeg ble på en måte introdusert gjennom Kjetil Møster som jeg spiller med som saksofonist og musiker ekstraordinær som har spilt som spiller en del med de og har spilt han spiller vel på denne Monument lange det lange versjonen, ja, for det ja, den lange, liker jeg godt, den 9 minutter ja, og så det var egentlig han som hukket opp, og sikkert han nevnte for de, og nevnte for meg og så bare gikk vi i studio, så det er jo noe vi håper å gjøre igjen. Hjemme hos de, eller? Ja, i Bergen ja. Så det var jo en kulturell opplevelse av de kjellene. Det var veldig gøy. Altså, jeg ser for meg sånn at det var liksom, jeg har aldri sett noe opptak fra studio eller noe sånn, så jeg følte at det var nå fikk jeg være med på noe på innsiden. Men for det er jo sånn på en måte vår det er Norges lille Daft Punk duo, at det på en måte mystikken populariteten. Det er Norges Røyksopp da. Jeg var på parken i Bodø og så de spilte samme festivalen. Mm. Det er jævlig gøy. Kan du si noe hvordan de på en måte jobbet, på en måte hvordan dere fikk fram låta, på en måte var det liksom føltes veldig, veldig annerledes ut og veldig radikalt i forhold til hva annet du har sett? Det var bare veldig gøy å se de snakke sammen på sitt interne språk og finne ut av enten det er frekvenser eller lydvalg, trommer og vent vi burde gjøre det vi gjorde i 1997 på denne demoen vi aldri ga ut eller liksom de var veldig sånn hele tiden på hverandre med en egen dynamikk i å utvikle. Så det var veldig, veldig gøy. Og så sitter jeg bare og skriver mens de liksom koker. Mm. Så det var vi lagde jo liksom lagde to andre låter som aldri har blitt gitt ut. Så det er jo, der er jo det noen av de der som ligger på harddisken. Ja, spennende. Mm. Det kom jo 2 Astrid-låter. Den siste Astrid-Røyksopp-låten synes jeg var jævlig bra. Den der Let's Get It Right. En sånn ordentlig sånn fransk feel ved seg også. Sånn, og det er sånn, hun synger bare, jeg tror ikke det er noen annen tekst enn på en måte refrenget er det eneste teksten oh, ja. Gjennom hele låta også. Mm. Sånn,